13. Men enn så lenge, i noen få minutter til, så det Tooji som sitter på Grand Prix-tronen. Og den siste tiden på tronen skal han få bruke godt. Ja, for da forrige gang han var her i Oslo Spektrum, så var det konfettidryss, det var jubel, det var stående applaus. Jeg tror ja, men det skjer igjen, Jenny. Ja, for her Tooji med Stay.